Ja, folkens, det løy med deg. En halvtime med fiskestangen her ute i Austevoll. Så var middagen reddet. Laila sier at kua har vært godt med steikt lyr i dag. Ja, ja, mitt øyeblikk. Bare sitt på potetene, du, så skal jeg stikke ut og hente deg. Og nå er jeg klar, jeg. Nå skal jeg bare filetere den, skinn og beinfri, så er det rett på steikepannen. Og så var den middagen berget. Ja, her ute er det fantastisk. Nei, steikt lyr. Fantastisk. Det bør ikke være så svære. Den var ganske bra, den ene der. De andre var litt mindre. Men de filetene, når du får de skinn og beinfri, litt vending i egg og mel og noe pepper og steke på pann, ferskt. Kan ikke bli bedre. Ikke restaurant som har bedre måltider enn det. Og så selvfølgelig måsen har fått slo. Sånn er det, folkens. Liten rapport fra Austevoll. Du vet, utekjøkken må vi ha. Her har vi gammel oljefat. Det passer helt utmerket her ute på hytten. Der har vi da noen gode fileter. Se, nå er de altså skinn beinfri. Nå ligger de her i en eggeblanding og litt salt og pepper. Og så går de opp i melet her nå. Snur og vrir de litt på, sånn at vi får melet på de. Og så er det opp i en sånn middels varm steikepanne. Og så ligger de der og surrer litt for seg selv. Og så godt med margarin på. Ja, nei, altså dette her, det er så fantastisk. Er det til å sitte her og kose seg og spise og bare nyte? Så må jeg huske på at en god klatt med vanlig norsk god gammeldags melange margarin. Det sverger jeg til når det gjelder steikingen av dette. Det er det beste. Det må være godt med smør i pannen, ellers blir ikke det sikkert steikt. Og så ikke for sterk varme, sånn passelig. Ja, dette er bra. Oi, oi, oi. Og så en annen ting, folkens. En time siden han kom over båtripen. Du vet, det er da vi snakker fersk fisk. Skal ikke være noe særlig eldre enn det. Nei, dette er livet. Og så ingenting som haster. Ingenting som står på. Det er bare til å nyte rett og slett hele livet. Og fisken. Ja, da er altså... Oi, oi, oi. Ja, da er første steikingen klar her. Så nå går den der på fatene. Og så ligger en bunke i mel, litt liggende i egg her. Og så har vi det hele klart til å innta et herremåltid her. Dette blir bra. God middag, folkens. Se her, folkens. Jeg må ta det med. Enkelt, men du ser velsmakende. Og så et lite glass med noe blankt oppi her. Og så den der nysteikte lyren. Godt rømme og godt smør. Og så sprøsteikt lyr. Enjoy.